Filmen Moren i dagslys, det vil si klokken er fire på kvelden, den 24. januar 2013. Man kan selv se at solen lyser ikke på månen, men månen lyser i seg selv, det kan man se selv. Hvor faen skal man få til at solen lyser på månen? Nei, hvordan skal det kunne gi ljus da heter jorden, og det snakker om ca. 100 millioner kilometer bort, det går bare ikke. Så det er noen forbannende bløft de holder på med i vitenskapen. Altså, månen er en glødende planet. Det var ingen som var vært på månen enda. Det var bløftet også. Jeg tog ikke en sekund på. Ja, jeg går mot vitenskapen selvfølgelig. Helt mot det. Ja, det er bare en gang som har vært på månen, og det er spilt inn på en studio selvfølgelig. Eller i Øk, eller hva faen som helst. Det er ikke riktig, man kan til. Ta en rakett til månen, og så kommer jeg derfra elever nærmere sagt. Man kommer ikke inn for den er glødende, som sagt. Jeg holder meg til det. Når vi hitter på at i verdensrommet så finnes det rymd efter rymden. Så Big Bang stemmer heller ikke ifølge siste vitenskap, så de vet ikke riktig hva de holder på med. Det vet heller ikke jeg, men jeg tror i hvert fall det er nesten garantert sikkert at det er månen, den lyser seg selv. Jeg holder på det, ok? Takk. Hei, senge.